Har du lyst til å lære deg å male vakre malerier med alkoholblekk? Eller har du bare savnet å bruke kreativiteten din mer og kunne tenkt deg å prøve noe nytt og spennende? Da vil jeg gjerne tipse deg om det digitale kurset mitt, hvor jeg lærer bort alt du trenger å vite for å enkelt komme i gang med å male flotte malerier med alkoholblekk. Og alkoholblekk er en artig teknikk å jobbe med og gir et helt eget uttrykk. Og jeg håper at du vil finne like mye glede i det her magiske blekket som jeg har, enten du aldri før har tegnet eller malet, eller om du allerede er en dreven kunstner. Kurset er bygd opp av flere moduler der vi skal ta for oss ulike temaer, og du trenger ikke ha noe forkunnskaper om hverken maling eller alkoholblekk, for vi skal gå gjennom alt sammen fra det helt grunnleggende til litt mer avanserte teknikker. Du kan ta kurset akkurat når det passer deg, og se det så mange ganger du vil. Vi skal se på hva du trenger av utstyr, hvor du kan kjøpe det, mange forskjellige måter å jobbe med blekket på, og andre medium du kan mikse inn i lag med blekket for å skape forskjellige spennende uttrykk. Vi skal se på hvordan du vet når maleriene er ferdig, kreative blokker, ferdiggjøring og masse andre tips og triks underveis. Det å male kan også være en super måte å koble av fra stress i hverdagen på. Så hvis du er inne i en litt stresset periode, eller kjenner deg litt rastløs, så prøv å sette deg ned og ta en liten maleøkt. Det trenger ikke å være flere timer av gangen, det kan være så lite som et kvarter. For når du maler med alkoholblekk, så er det utrolig hvor mye du kan få til på 15 minutter. Hvis du har noen spørsmål, så er det bare å rope ut, og så håper jeg at du har lyst til å være med og male litt, og melde deg på kurset.